Men da regner jeg med at den er på, det var den. Det ser ut som Vett har en veldig stor heia-gjeng. Og det er veldig bra og fint å se. Jeg skal begynne med å gratulere. Gratulere til alle forfatterne av denne boka. Jeg sitter her på første rad. Og så har jeg lyst til å takke for de pasienthistoriene og den pårørende historien som er delt i boka. Det var sterke historier, og de gjorde et veldig stort inntrykk på meg. Og så må jeg få lov til å gratulere Bett med 20 års dedikert arbeid for pasientene, og for egen drevet utdanning, som dere snart har utdannet 80 Bett-terapeuter gjennom. De kommer fra Vestre Viken, men de kommer også fra mange andre helseforetak i Norge. Og takk også for mange publikasjoner, og ikke minst for en aldri sviktende tro på menneskets iboende mulighet til å oppnå et bedre liv gjennom egne ressurser og håp. Så jeg sitter med mange tanker etter å ha lest boka. Og jeg synes at dere som har skrevet, og pasientene og den pårørende, tør å stille spørsmål som utfordrer. Utfordrer meg, og sikkert flere enn meg, men jeg tror det er bra å bli utfordret på det vi gjør. Og jeg har jo ansvar i vår klinikk for mange ulike typer tilbud. Og fagfolk i klinikken benytter jo et vidt spekter av ulike behandlingstilnærminger. Så boka fremmer jo et annet statement enn det jeg har som leder av klinikken. Men jeg har også et statement hvor jeg mener at Bett er viktig ved siden av det vi har for øvrig av behandlingstilbud. Jeg har jobbet i psykisk helsevern i snart 35 år. Og jeg har møtt pasienter og pårørende som vi ikke har klart å nå med den hjelpen og den veiledningen og behandlingen vi har gitt. Og som har hatt vanskelige liv som ligner ganske mye på de fire fortellingene som boka gir. Og også i forhold til det den pårørende skriver. Så når jeg ble kjent med dere i Bett, så ble jeg veldig interessert, og så ble jeg veldig glad. Fordi jeg skjønte ganske fort at dere hadde en veldig sånn gjennomgripende tenkning rundt det dere gjør, og at dere jobber ut fra recovery-tenkning. Og i Vestre Viken så er jeg også veldig stolt over at vi har etablert FACT-team som følger pasienter med alvorlige psykiske lidelser. Vi har 6 stykker nå, vi skal ha 2 til. Og de jobber også ut fra recovery-tenkning. Det er mennesker med alvorlige psykiske helseutfordringer og med et langvarig, ofte et langvarig pasientliv bak seg. Det også. De jobber med recovery, og teamene består også av alle sammen av en brukerspesialist, og det tror jeg også er et veldig viktig element inn i slike behandlingsteam. Vi har i dag 600 pasienter i Vestre Viken i FACT-behandling. Men for å nå alle som vi skal nå, så skal vi opp til 1500-1600. Jeg synes også denne boka skriver veldig klokt og godt om det å være menneske. At det å akseptere vonde følelser er en del av det å være menneske. Og at det er ikke farlig å oppleve de følelsene. Det kan snarere være en stor omkostning å unngå dem. Jeg synes dere beskriver det utrolig godt. For meg er det en dyp visdom, og det er mange tegn i tiden som tyder på at vi ikke er gode nok til å formidle det til generasjonene etter oss. Det må vi bli bedre på.
Og så er det også sånn at dere erkjenner at BEP-behandling ikke nødvendigvis er bra for alle. Og det er også viktig. Jeg synes det er kjempebra at dere velger å utforske det. Hva er det i den behandlingen som noen har opplevd som ikke å være bra for dem? Og så skriver dere at det kan hjelpe dere til å tilpasse behandlingen enda bedre. Og så er det FoU i klinikken vår som bistår med den jobben, med å finne ut av det. Og sist, men ikke minst, så vitner de pasientfortellingene om den positive betydningen som BEP-behandling har hatt for pasienter som har negative erfaringer med tvunget psykisk helsevern. Så jeg er veldig glad og stolt over at vi har BEP i Klinikk psykisk helse og rus i Vesterviken. Så, da har jeg en blomst. Det var litt sånn fram og tilbake da, hvem skal ha blomst, og får jeg med meg mange blomster? Nei, jeg gjorde ikke det. Så det blir en blomst, og den er til BEP-huset. Og så er det Jan som skal få det.